Ja, jeg heter Robert, og jeg jobber som avdelingsleder på anleggsteknikk på Øksnava videregående skole. Jeg synes det er kjekt. Men det er jo det som er liksom hjertebarnet mitt, det her. Landslinja, det er jo der jeg har vært i hele tiden. At vi faktisk har så mye kompetente folk, og at vi har dobbelt så mange søkere som vi har plasser til. Og at alle som går ut der skryter veldig av det, og markedsfører det sånn. Så det synes jeg er veldig, veldig bra. 60 på anleggsteknikk, og så har vi 30 mekanikerelever. Men jeg vil jo si det, at vi er i landslinja er det sterkeste kortet vårt. At vi har finansielle muskler til å ha en sånn maskinpark som vi har. Nei, du kan si nå, denne uka, altså to uker til, når elevene er nye, så har vi de klassevis her. Så får de instruktiv opplæring på maskinene. Så får de dokumentert opplæring på det små utstyret. Og så starter vi med turnus, og da er det 5 elever som er her, og så er det 5 elever som er borte på det øvingsområdet med Øksnava, og så 5 elever er ute i bedrift sammen med en lærer. Så det er jo litt sånn mengdetrening i begynnelsen, å kjøre litt masse fra A til B og tilbake igjen, og så er det jo området her som de grev tomt det og lager litt sånn plate og øver seg på ting. Foreløpig så har vi 4 av 6 dumper og ebbel. Og det er vi godt fornøyd med. Det er jo hovedsakelig prisen, men det er klart, sånn som når vi ser på de maskinene, ikke sant, sånn som den B21, så er det jo ingen konkurrenter i markedet. Ja, altså tilgang på materiell til verste og mekanikeren, kursing på dem. Og det er jo veldig flink å tilby. Altså hvis du kjøper en maskin, så kommer de jo og kurser mekanikeren på. Så den som står på verste nå, det har vi jo sånn her flitmatik på også. Jeg får jo mail hver morgen. Dere ser jo også det samme som oss, og de får jo varsel, ikke sant, hvis det er ting som er noe galt med dem. Men det var en gang jeg skulle se på maskinen, og så fant jeg ut at jeg måtte være noe spinnhake galt med det. Men da hadde jeg kjørt den herifra og parkert den ut for det verste. Ikke sant? Så det var jo rett det jeg så på skjermen, men jeg fikk ikke det til å stemme. Så det funket det, men du får jo rapport om timestand og alt sånt.